I dagens tips så skal du få se et snyttig og smart lite Outlook-triks som jeg tror at ikke du visste om fra før. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Noen ganger når du sender e-post vil du kanskje at svarene skal gå til noen annens e-postadresse enn deg selv. Dette praktisk dersom du vil at mottakeren skal sende svaret på den e-posten du sendte til en helt annen. Eller for eksempel å legge inn flere svaradresser på e-posten slik at svaret kan gis til flere mottakere. Det beste av alt at Outlook har gjort det kjempeenkelt for deg å få dette til. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Outlook. Opprett en ny e-post her, akkurat slik som du pleier å gjøre. Når du klar med innholdet i e-posten, kan du klikke deg inn her på alternativer. Helt her borte til høyre vil du finne «Send svar til». Klikk, og du vil få opp et vindu der du får muligheten til å endre hvem som skal stå på som svar til adresse. Du kan enten fjerne deg selv helt slik som dette, og legge til en ny e-postadresse som du ønsker skal være svar til adressen. Nå kan du også legge til flere svaradresser dersom du ønsker at alle skal få svaret som mottakeren sender ut. Har du fått lagt til alle du vil ha med, er det bare å trykke lukk. Nå kan du trykke send. Og som du kan se, når e-posten åpnes og skal besvares, vil begge svaradressene automatisk bli lagt til. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.